Virkeligheten er ofte ikke så veldig fin. Den har masse kompliserte ting som skjer og masse intrikate detaljer. Matte handler om å ikke bare forstå verden, men forstå abstraksjonen av verden og de underliggende egenskapene som verden er bygd på. Og det er noe som motiverer meg veldig, fordi det finnes ingen matematisk beskrivelse av noe som ikke er av den fineste formen den kan være. Absolutt alt inneholder matematikk på en eller annen plan. Alt av maskineri bruker jo matematikk for å beskrive bevegelser, hvordan maskinene funker. Det er egentlig ikke forstått hvorfor matematikk beskriver virkeligheten så godt, og hvorfor den fungerer så godt til å beskrive de andre vitenskapene vi har i verden. For eksempel knuteteori. Det beskriver veldig godt hvordan DNA knuter seg rundt seg selv, og hvordan det ligger inne i cellene våre. Og det er en veldig interessant sammenheng da, mellom at også biologi fungerer ved hjelp av abstrakt matematikk, som man kanskje ikke tenker på til vanlig. Du kan trekke det videre til teknologi. Vaksiner, forbedring av klimaforskning og alt mulig trenger matematikk for å forbedre sine egne modeller, som gjør at samfunnet kan fungere bedre og utvikle seg på en positiv måte. To definerende trekk som jeg tror absolutt flesteparten av matematikkstudenter eller matematikere har, da, så er det vel en nysgjerrighet og engasjement. Og en av de tingene til at jeg synes det studiet her er veldig bra, da, er at det er veldig åpent. Du har veldig mange studiepoeng du kan bruke til hva du vil. Så den friheten til å litt gjøre hva jeg vil, og studere hva jeg vil, og gå på en måte den retningen jeg synes er interessant, det er det veldig få studier på NTNU som tilbyr. Og matematikk er en av dem som gjør det.